Jeg kjenner at jeg ikke har lyst til å gjøre det annet. Fy faen! Det er en ti... Altså, noen kommer til å gå til. Det er 10% sjanse vi har mer enn 10 båter. Oi! Alle har en av... Åh, fuck! Nei, nå er vi ikke skulle bakover, da! Nå er vi ikke skulle bakover inn i! Kom igjen, da! Come on, come on, come on.
Fox! Ja, du droppe! Jeg tar deg ræva! Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre nå, vet du. Hvis du lener deg litt fram, bare lener deg litt fram så jeg kan få litt mer plass. Nei, du bare holder den så lenge. Jeg må komme meg liksom opp I båten først. Da. Hvordan ikke dere ut I vannet nå? Å fy, se ned der da. Se ned de hjelmene der, åh. Hvor de I livet nå? Oi, her går det ned her. Nei, de får det. Nei, de har det. Frels! Go! Rest in peace! Her, Magnus! Magnus, ta oss! Vass, vegg! Hæ? Vass, vegg! Vegg? Vegg! Åh, vegg! Åh, faen! Fuck! Åh! Oi! Går det bra? Ja, men du tror det bra! Går det bra, ta tak I oss hvis du trenger hjelp, ass! Kanskje jeg ikke? Sier jeg med sånn, chugger I 3 liter vann I sekundet! Ja, det var det jeg følte! Det godt å stemme seg til, da. Ja. Sånn, her går det bra, det går bra. Høyre! Oi! Åh! Vi skal til høyre! Ja, vi skal inn til høyre, rundt hjørnet. Ok. Mats, my savior, kommer ut av den blå, tror jeg så det altså, tror jeg, så redder du livet mitt. Redda dagen hans. Ja, du bare må drukne. Hva dine ord nå? Ja, skummelt. Skummelt? Du satt jo på den store, trygge flåta. Det ikke det som skummelt, det du. Ja, det sketchy.